om proporsjonalitet. Det er et vanskelig ord. Proporsjonalitet. Og dere må notere. Proporsjonalitet. Og jeg har tegnet en graf på forhånd. Som er typisk, nå kan jo dere gjette kanskje hva den grafen kunne stå for eksempel. Kanskje noen gjetter eller ser hva den heter. Eller hva, hvilken formel det er på den grafen, fordi at alle grafer de har en sånn ligning. Det er x og y-akse, det er riktig. Det står ikke på, det skulle vi hatt på, men det er x og y-akse, det er her. X er vandre, y er opp. Det er riktig. Sånn. Og proporsjonalitet kan alltid fremstilles, hvis noe er proporsjonal, så kan det alltid fremstilles i en graf, som starter i origo. Dette er origo. Og som er en rett linje. Den kan godt være, nå skal jeg bare vise, for sånn, den kan godt være sånn veldig lav, og den kan godt være sånn veldig bratt, og sånn også. Den kan være midt imellom. Men så lenge den starter i origo, og går som en rett linje, så snakker vi om proporsjonalitet. Ok? Denne formelen, eller denne grafen, har formelen y er lik 150x. Y er lik 150x. Hva kan det være en formel for? Gruble, gruble. Dette kan være lønna til Dina, der hvor hun jobber, hvis du jobber da. Hvor mye tjener du da i timen? 130? Ja, du gjør det, du har en jobb. Ja, så kunne vi hatt 130 i stedet da. Ja. Så kunne vi brukt din formel. Eller forskjellig. Men cirka 130, vi kan endre til 130. Da setter jeg y er lik 130x. Den blir jo nesten lik, bare litt lavere. Da må jeg endre dette også. Skal vi tegne dette i boken? Y er lik 100. Du kan godt tegne det, men det viktigste er å forstå at tenk å være veldig nøyaktig da, fordi poenget er bare at den linja, hvis det er en linjeproporsjonalitet, den kan fremstilles som en graf som starter i origo og som går som en rett linje fremover. Da er det proporsjonalitet. Og det er ikke noe annet å si om det, Dina, enn at hvis du jobber 0 timer, så tjener du 0 kroner. Hvis du jobber 1 time, så tjener du... 130. Det er riktig, så da er 130 der. Hvis du jobber i 2 timer, så tjener du... 260, og så videre og så videre. Det følger jo, det er ikke noe overraskelse der, ikke sant? Med mindre du skulle finne på å jobbe over til da. Og så få en liksom, da er du plutselig, starter du kanskje et annet sted og sånn, men det tar vi ikke med nå. Nå er det bare fastlønn, ikke sant? Så fastlønn er et typisk eksempel på proporsjonalitet. Det samme er det hvis du skal kjøpe frukt i butikken eller hva som helst. Hvis du kjøper 0 kilo frukt, så koster det 0 kroner. Hvis du kjøper 10 kilo frukt, eller 1 kilo da, så koster det kanskje 13 eller 17 kroner. Kommer an på hva du kjøper. Men det også er proporsjonalitet, for det øker bare med like mye hver gang, sånn at det blir en rett linje. Ja. Det som vi må kunne om proporsjonalitet, det er at formelen her heter jo y er lik 130x. Og så må vi kunne finne en konstant, altså hva er det som gjør dette til en rett linje? Jo, det er at det øker med 130 for hvert trinn vi går fremover. Så det øker jevnt. Hele tiden så øker det med 130. Det betyr at hvis jeg nå deler på x på hver side, så får jeg 130 er lik y delt på x. Og uansett hvor jeg er på denne formelen, nei, denne grafen, så kan jeg altså ta y-tallet her. Dette var... Dette er 1200.
1200. Nei, det er det ikke det. Det er det ikke det. Den står jo der. Det er 1000, altså... Ja, det er altså 4... Oi. 1, 2, 3, 4, 5. Og da er det 20, 40, 40, 80, 40 er det. 1040. Da er det mye sluss. Da fikser jeg det. 1040. Må vi se om det blir riktig. Kanskje det ikke er riktig nå. 80, 120. 1050. Ja, vi må se. Det er ikke sikkert det stemmer. Og så del på 8. Nå skal vi se. Hvis vi tar y del på x, så skal vi også få 130. Og da tar vi altså 1040 delt på 8 og får 130. 1040 delt på 8 er 130. Og det får du uansett hvor du velger å gå hen på grafen. Uansett så vil y-verdien delt på x-verdien alltid bli 130. Ja. Og det sier seg selv for lønnen. Du har alltid lønn som er 130. Frukten koster alltid det samme, i hvert fall den dagen, ikke sant? Kan hende de endrer neste dag, men da er det en ny graf. Ok, det er proporsjonalitet. Det er ikke så mye, å si, så mye mer å si om det. Det er, vi kan godt si at det er to størrelser. Oi, to størrelser. To størrelser. Som øker i takt. I takt. Begynner å bli sent på dag. Sånn. Da har vi.